Hei alle sammen, nå skal vi lære å lage en tegneserie, men det skal være helt uten å tegne. Vi har fått den boka her, og den åpner dere da i Book Creator. Det har dere lært hvordan vi gjør det, dere trykker opp i høyre hjørne og sånn. Del i Book Creator. Og når det åpner, så kan vi se på første side, der er det et eksempel på hvordan det her kommer til å se ut når vi er ferdig. Her har de brukt leker. Og de lekene gjør forskjellige ting her, og det er satt på snakkebobler, og det er satt på tekst. Nå skal vi gjøre det samme. Det aller første vi gjør da, det er å trykke på den plussknappen på høyre side av siden. Vi skal lage en ny side. Og der har jeg en blank side. Og så trykker jeg på den plussknappen som er øverst. Og da får jeg noen alternativ her, og jeg velger den øverste som heter Panels. Så må jeg tenke meg om hvordan vil jeg at tegneserien min skal se ut. Du kan velge akkurat den du vil. Nå velger jeg den her. Sånn, da har jeg tre bobler til første siden i hvert fall i tegneserien min. Det som er veldig bra med panels, det er at de har bilder av et kamera inni seg. Det har jeg tenkt å bruke nå. Jeg trykker på kamera i den første bobla. Og så har jeg ordnet klart. En figur som skal være hovedpersonen i min tegneserie. Han har klatret høyt opp, og nå tar jeg et bilde av han. Og så trykker jeg Use Photo ned i høyre hjørne. Da kommer han rett inn i tegneserien min. Jeg kan dra han litt frem og tilbake det bildet hvis jeg vil ha det annerledes, men jeg var ganske fornøyd med sånn som det ble. Så vil jeg at han skal si noe da, i en snakkeboble, og da trykker jeg igjen på den plussknappen øverst. Der ser du det er to forskjellige snakkebobler. Den med sånn, som ser ut som en sky, den er mer sånn tankeboble. Men han her, han skal faktisk rope. Og han skal rope hjelp. Med utropstegn. Jeg vil ned. Utropstegn. Trykker jeg utenfor. Hvis jeg trykker på den boblen her nå, så kan jeg gjøre den mindre. Og da trykker jeg på den blå ringen nederst i hjørnet her. Og så rører jeg på den. Bare hold fingeren min helt til jeg får den så liten som jeg vil. Og den her lange streken, den vil jeg også ha mindre. Den ser at den grønne boblen nederst på den, den tar jeg og flytter opp og ned helt til der, kanskje. Kanskje jeg vil ha enda litt mindre, sånn. Så drar jeg den på midten, hvis jeg tar på midten av den, så kan jeg dra den opp dit jeg vil ha den. Og så vil jeg ha den grønne tingsen til å peke på han fyren her da. Sånn! Når jeg da trykker utenfor, så har jeg en snakkeboble. Hjelp, jeg vil ned. Så skal jeg ta et nytt bilde. Neste som skjer, det er at han faktisk ramler ned i min tegneserie da. Han har ramlet ned. Han kunne jo kanskje fått hjelp av noen, men nå tar jeg det enkelt at han ramler ned. Bare for å vise dere. Så tar jeg et nytt bilde. Use photo. Use photo. Og der har den ramlet ned gitt. Og så vil jeg kanskje ha, i stedet for snakkeboble, så vil jeg ha det som står nederst her. Stickers. For da har jeg masse sånne bang, crash, boom og sånne ting. Han kan kanskje ha en crash. Trykker jeg på den. Den kan jeg også gjøre mindre eller større. Sette på den. Jeg ser ikke om jeg skal ha den der, kanskje. Sånn. Så fortsetter jeg slik. Og inn og tegner scenen her, så ser det som jeg kommer til å trenge flere sider. Og da tar jeg jo bare å trykke på plussen til høyre, få en ny side, til plussen øverst, flere panels, kanskje noen andre typer noen ganger ned da. Kanskje den typen der. Det bestemmer du. Da er det bare å prøve seg. Lykke til!